I denne oppgaven om digitale tavler skal du lage et interaktivt læremiddel. Det vil si altså et lite undervisningsopplegg. Og dette med at det interaktivt, det betyr at det skal kunne fungere uten at en lærer til stede. Det betyr at du må gi de beskjeder som du har. Det må du kunne gi gjennom at elevene leser eller hører, spesielt elever på småskoletrinnet, trenger sannsynligvis at du leser opp oppgaveteksten med en lydfil. Og så må det avsløres automatisk ved å klikke på skjermen svaret. Så det er ikke altså snakk om en oppgave der en lærer skal gå inn og sette en R for riktig. Her skal du lage en oppgave som er selvrettende ved å bruke den teknologien og de funksjonene som ligger i programvaren Smart Notebook. Oppgaven skal gjøres i Smart Notebook 16 eller nyere. Det er en programvare som du får som en del av kurset som du deltar på Høgskolen i Østfold. Videre så bestemmer du selv hvilket tema, hvilket fag, hvilket klassetrinn dette her skal lages for. Min anbefaling er at du tar det faget du kanskje er sterkest på, eller noe du skal bruke med elevene dine i neste uke. Videre har jeg et par kriterier til. Din interaktive læremiddel skal inneholde minst 4 sider, og da er det typ første siden må ha informasjon om ditt undervisningsopplegg. Ta gjerne og lag flere. Ta gjerne en informasjonsside før hver oppgave hvis du ønsker det. Men det er viktig at du gir beskjed både til elever på den her hvordan de skal bruke det, men kanskje også en liten læreveiledning. Så minimum 4 sider. Og en veiledning for hvordan det skal løses. Du må vise 3 forskjellige måter å avsløre svaret på. Du må også bruke 3 forskjellige teknologier inni Smart Notebook for å avsløre svaret. Og en av dem skal være den nye spennende spillmodul-labben, eller Lesson Activity Builders Lab, eller Lesson Activity Toolkit, som han het tidligere. Den må være representert på en av oppgavene dine. Ellers så finnes det sikkert 50-100 forskjellige måter å avsløre svaret inne i denne programvaren. Du må vise at du behersker minst 3 av dem som er godt egnet for det temaet du skal undervise. Og så er det viktig at du tenker på opphavsrett, for dette skal legges ut på smartskole.no, og der du avhengig av å sørge for at alt du bruker, det skal være opphavsrettsklarert. Spørsmålet er da, hvordan gjør du det? Ja, det kan du lese mye om i modul 10, om opphavsrett, men et godt tips er jo å ta bilder som du bruker selv, lyder som du bruker spiller du inn selv, lyden leser inn kommentarer, det er det du som eier opphavsretten. Alternativt så kan du lete etter opphavsrettsklarert materiale, for eksempel på search creativecommons.org, der du kan velge mange forskjellige tjenester, og så kan du søke etter ting som er opphavsrettsklarert. Det finnes også mange andre steder du kan få tak i slik materiale. Det ferdige produktet ditt, det skal du levere i LMS ved en link til ditt undervisningsopplegg på Smart Skole. Lykke til med interaktiv tavle eller digital tavleoppgaven.